Leksjon 1. Jakt. Hei, Anna, har du hørt om Milo? Han elsker å jakte på fugler. Og virkelig? Det høres så interessant ut. Hva slags fugler går han etter? Han liker å jage spørvær og finke. De er raske og morsomme å fange. Wow, det må være spennende. Men fanger han noen gang noen? Noen ganger. Han er ganske snikende. Men han liker også å jakte på mus. Mus også? Det er ganske rekkevidden av jakt. Hva foretrekker han? Jeg tror han liker utfordringen til begge. Mus er smarte og vanskelige. Det gir mening. Tar han med seg fangstene hjem? Ja, han viser ofte frem premiene sine. Det er som et lite trofé for ham. Så søtt. Har han noen andre favorittaktiviteter? Milo elsker å klatre i trær, spesielt for å få bedre oversikt over omgivelsene. Høres ut som han har det veldig gøy. Jeg skulle ønske jeg kunne se ham i aksjon. Det er litt av et syn. Han er en liten jeger i naturen. Leksjon 2. Fresh Markets. Morgen, Anna. Har du noen gang besøkt et lokalt bondemarked? Ja, jeg elsker dem. De har så frisk frukt og grønnsaker. Absolutt. Det er flott å se sesongbaserte råvarer. Hva er din favorittvare å kjøpe? Jeg kan ikke motstå ferske jordbær. De smaker så mye bedre enn de er kjøpt i butikken. Jeg er enig. Jeg pleier å gå for tomater. De er så saftige og smakfulle. Har du lagt merke til hvor levende alt ser ut? Det tiltrekker meg virkelig. Ja, og stemningen er livlig. Det føles flott å støtte lokale bønder. Nøyaktig. Det er fint å vite hvor maten vår kommer fra. Sjekker du også meieridelen? Definitivt. Fersk melk og ost er alltid en godbit. Jeg elsker å prøve forskjellige oster. De har så unike smaker. Samme her. Vi burde planlegge en tur til markedet sammen en gang. Leksjon 3. Jobbsøkerreise. Hei, Anna. Hvordan går det med jobbsøkingen din? Det har vært litt utfordrende, men jeg er optimistisk. Jeg håper å finne noe som passer meg snart. Det er en god tankegang. Har du søkt mange steder? Ja, jeg har sendt ut flere søknader. Jeg prøver å skreddersy hver enkelt. Smart trekk. Tilpassing av applikasjoner kan virkelig gjøre en forskjell. Nøyaktig. Jeg vil vise at jeg er genuint interessert i hver stilling. Har du hatt noen intervjuer ennå? Et par. De gikk bra, men jeg venter fortsatt på tilbakemelding. Det kan være nervepirrende. Hva gjør du for å holde deg positiv? Jeg prøver å fokusere på mine styrker og fortsette å lære nye ferdigheter. Det er en flott strategi. Kontinuerlig forbedring er nøkkelen. Ja, og det hjelper meg å holde meg motivert. Har du noen tips til intervjuer? Øv på vanlige spørsmål og undersøk selskapet. Det viser at du er forberedt.
Leksjon 4, kundebehandling. Hei, Anna. Jeg setter pris på din raske hjelp med det klientproblemet. Jeg hjelper gjerne, John. Det er vår glede å sikre at dine behov blir dekket. Det gjør virkelig en forskjell når vi svarer raskt. Hva synes du? Absolutt. Rettidig kommunikasjon viser at vi verdsetter våre kunder. Og det bygger tillit, ikke sant? Det er mer sannsynlig at klienter kommer tilbake hvis de føler seg ivaretatt. Nøyaktig. Det er som å skape et forhold i stedet for bare en transaksjon. Hvilke strategier mener du vi bør bruke for å holde kundene engasjert? Regelmessige innsjekkinger kan hjelpe. Det holder oss på radaren deres og viser at vi bryr oss. Det er en god idé. Synes du personlig tilpassede e-poster fungerer bra? Ja. Og skreddersy budskap for kundene til å føle seg spesielle og verdsatt. Høyre. Vi bør også be om tilbakemelding etter prosjekter. Det viser at vi er opptatt av forbedring. Definitivt. Tilbakemeldinger kan hjelpe oss til å tjene dem bedre i fremtiden. Nøyaktig. Å sikre tilfredshet er nøkkelen til langsiktig suksess. Leksjon 5, velværehelg. Morgen, Anna. Har du tenkt på hvor deilig det er å slappe av i helgene? Ja. Det er en perfekt måte å lade opp og forbedre det generelle velværet. Definitivt. Hva pleier du å gjøre for å slappe av? Jeg elsker å gå turer i naturen. Å være utendørs er forfriskende. Det høres deilig ut. Jeg liker å lese en god bok for å unnslippe virkeligheten. Lesing er en fin måte å slappe av på. Noen gode bokanbefalinger? Jeg leste nylig en mysterieroman som holdt meg på kanten av setet. Jeg elsker mysterier. Tror du de bidrar til å forbedre fokus også? Sikkert. Engasjerende historier kan skjerpe sinnet vårt og redusere stress. Det er sant. Hva med hobbyer? Har du noen som hjelper deg å slappe av? Jeg liker hagearbeid. Det er terapeutisk å pleie planter og se dem vokse. Hagearbeid høres fantastisk ut. Den kombinerer avslapning og produktivitet. Nøyaktig. Dessuten gir meg en følelse av prestasjon. Leksjon 6, ressursrik planlegging. Hei, Anna. Har du samlet alle ressursene til vårt kommende prosjekt? Ja, det har jeg. Det er viktig å ha de nødvendige materialene på plass. Absolutt. Planlegging fremover kan forhindre stress i siste liten. Jeg er enig. Hvilke ressurser mener du vi må prioritere? Jeg tror fokus på forskning og data er avgjørende for vår strategi. Godt poeng. Å ha nøyaktig informasjon hjelper oss med å ta informerte beslutninger. Nøyaktig. Hva med teamsamarbeid? Bør vi sette opp vanlige møter? Ja, å holde kontakten sikrer at alle er på samme side. I tillegg lar det oss dele ideer og ressurser effektivt. Nøyaktig. Samarbeid kan øke kreativiteten og problemløsningen.
Høyre. Jeg er spent på å se hvordan planleggingen vår gir resultater i prosjektet. Leksjon 7, helgeferie. Morgen, Anna. Jeg gleder meg veldig til denne helgen. Samme her. Det er en flott mulighet til å slappe av og utforske. Har du planlagt noen aktiviteter for turen vår? Ja. Jeg trodde vi kunne gå en tur og kanskje besøke noen lokale attraksjoner. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker å oppdage nye steder. Jeg også. Det er spennende å oppleve ulike kulturer og landskap. Synes du vi bør pakke noe spesielt utstyr for fotturer? Definitivt. Gode sko og mye vann er avgjørende. Avtalt. Jeg tar også med litt snacks for energi langs stien. Flott idé. Snacks kan gjøre turen enda morsommere. Jeg gleder meg til å slappe av og nyte naturen med deg. Leksjon 8, uke på jobb. Hei, Anna. Har du hatt en fin uke på jobben? Ja, det var travelt, men produktivt. Jeg gleder meg til helgen. Det er flott. Hva gjorde uken din så travel? Jeg hadde flere prosjekter på gang, men jeg klarte å holde meg organisert. Å holde seg organisert er nøkkelen. Brukte du noen verktøy for å hjelpe? Ja, jeg brukte en planlegger og noen apper for å spore oppgavene mine. Smart trekk. Jeg opplever at å skrive ned ting virkelig hjelper meg å fokusere. Absolutt. Og det føles godt å krysse av for fullførte oppgaver. Sikkert. Hva har du tenkt å gjøre denne helgen for å slappe av? Jeg vurderer å gå på tur. Frisk luft lader meg alltid opp. Fotturer høres morsomt ut. Jeg kan lese litt. Det er også en fin måte å slappe av på. Noen gode bøker på listen din? Ja, jeg har en mystisk roman jeg gleder meg til å dykke ned i. Leksjon 9, utforske nye steder. Hei, Anna, det høres gøy ut. Hva med å besøke en nærliggende by denne helgen? Jeg elsker den ideen. Å utforske nye steder er alltid spennende. Nøyaktig. Det er en sjarmerende by en time unna. Har du vært? Nei, det har jeg ikke. Hva er spesielt med det? Den har vakre parker og sjarmerende butikker. Perfekt for en dagstur. Det høres herlig ut. Er det noen gode restauranter der? Ja, det er en kjent kafé kjent for sine bakverk. Jeg er definitivt med. Jeg elsker å prøve lokal mat. Jeg også. Vi bør planlegge besøket rundt lunsjtid. Flott idé. Hva annet kan vi gjøre mens vi er der? Vi kunne spasere gjennom parken og ta noen bilder. Leksjon 10, prisstrategi. Morgen, Anna. Produksjonskostnadene våre har økt. Hva bør vi gjøre? Det er bekymringsfullt. Kan vi redusere utsalgsprisen for å tiltrekke oss flere kunder? Det er en mulighet, men vi må analysere marginene våre først.
Ekte. Vi ønsker ikke å kompromittere fortjenesten vår for mye. Nøyaktig. Hva om vi tilbyr kampanjer i stedet? Kampanjer kan fungere. Spesialtilbud kan øke salget uten å senke prisene. Godt poeng. Vi kan også fremheve verdien av produktene våre. Ja. Å vektlegge kvalitet kan rettferdiggjøre prisøkningen. Høyre. La oss brainstorme noen markedsføringsstrategier for å støtte dette. Flott idé. Jeg skal samle inn data om våre konkurrenter for sammenligning. Perfekt. Sammen kan vi finne den beste løsningen. Leksjon 11. Planer etter kjøretur. Hei Anna, hva skal vi gjøre etter at turen er ferdig? Jeg synes vi burde gå til parken for en piknik. Det høres gøy ut. Vi kan slappe av og nyte naturen. Ja. I tillegg kan vi ha en deilig potluck-lunsj med alle. Jeg elsker potlucks. Alle tar med noe forskjellig. Hva vil du ta med? Jeg planlegger å lage en pastasalat. Det er alltid en hit. Enam. Jeg tar med litt dessert, kanskje brownies. Perfekt. Brownies er alltid en favoritt. Bør vi sette et tidspunkt hvor alle skal møtes i parken? Ja, la oss si rundt middag. På den måten kan vi alle spise sammen. Høres ut som en plan. Jeg kan ikke vente på en morsom dag utendørs. Leksjon 12. Viken-eventyr. Hei Anna, har du tenkt på å planlegge noen aktiviteter for helgen? Definitivt. Vi kan ta guidede turer eller gå fotturer. Jeg elsker den ideen. Å utforske nye steder gir spenning. Ja. Og vi kan prøve lokal mat underveis. Hva synes du? Lokal mat er best. Det gir oss en smak av kulturen. Nøyaktig. Har du noen spesifikke steder i tankene? Det er en naturskjønn sti i nærheten som jeg har hørt gode ting om. Det høres perfekt ut. Jeg vil gjerne se utsikten fra toppen. Jeg også. Og etter fotturen kan vi besøke en lokal kafé for litt godbiter. Enorm. Jeg kan allerede tenke meg å nyte bakverk med utsikt. La oss lage en plan. Jeg gleder meg til en morsom helg. Leksjon 13. Finne lykke. Hei Anna, jeg er med på å finne lykke i hverdagen. Absolutt. Det er de små tingene som ofte gir oss glede. Nøyaktig. Hvilke små ting gjør deg glad? Jeg elsker å nyte morgenkaffen min mens jeg ser på soloppgangen. Det høres deilig ut. Jeg liker å høre på musikk mens jeg pendler. Musikk kan virkelig løfte humøret vårt. Har du en favorittsjanger? Jeg liker jazz. Den har en så beroligende stemning. Jazz er flott. Jeg foretrekker optimistisk popmusikk, det gir meg energi. Det er et fantastisk valg. Hva annet gir deg glede?
Å tilbringe tid med venner og familie gjør meg alltid glad. Samme her. Å verne om disse øyeblikkene er så viktig. Leksjon 14. Finne postkontoret. Morgen, Anna, jeg ser etter postkontoret. Vet du hvor det er? Postkontoret er rett nede i gaten. Du kan ikke gå glipp av det. Stor. Er det i nærheten av noen landemerker? Ja, det er rett ved siden av bakeriet. Du kan ta en godbit etterpå. Perfekt. Jeg skal definitivt innom bakeriet etterpå. De har de beste bakverkene. Hva sender du på postkontoret? Jeg må sende en pakke til kusinen min. Det er fint. Jeg håper de liker det. Takk. Jeg skal sørge for å sjekke ut det bakeriet også. Leksjon 15. Thanksgiving-refleksjoner. Hei, Anna. Thanksgiving er en høytid som har en spesiell betydning for mange. Absolutt. Det er en tid for å reflektere over vår lykke. Hva pleier du å gjøre for å feire? Jeg samles med familien og deler et stort måltid sammen. Det høres fantastisk ut. Har du noen favorittretter? Ja, jeg elsker gresskarpa og fyll. Hva med deg? Jeg kan ikke motstå kalkun og potetmos. De er deilige. Definitivt. Det er en fest å huske. Og det er fint å uttrykke takknemlighet for det vi har. Leksjon 16. Ferske produkter. Hei, Anna, jeg er enig. Jeg kjøper alltid ferske råvarer til måltidene mine. Jeg også. Hvor pleier du å handle dagligvarer? Jeg liker å gå på bondens marked. Frukten og grønnsakene er så ferske. Det høres flott ut. Jeg pleier å handle i den lokale matbutikken. De har et godt utvalg, men jeg elsker atmosfæren på markedet. Ja. I tillegg kan du ofte snakke direkte med bøndene. Nøyaktig. Det føles godt å støtte lokalt næringsliv. Og du kan finne unike varer som ikke er i vanlige butikker. Absolutt. Har du prøvd noen nye oppskrifter med ferske råvarer i det siste? Ja. Jeg lagde en deilig grønnsaksrøre forrige uke. Hva med deg? Jeg lagde en frisk salat med sesongens frukt. Det var forfriskende. Leksjon 17. Utskrift på en enkel måte. Morgen, Anna, jeg må skrive ut noen dokumenter. Noen tips? Sikker. Bare lag kopier og trykk på utskriftsknappen. Stor. Det høres lett nok ut. Er det noe annet jeg bør vite? Sørg for at skriveren har nok papir og blekk. Godt poeng. Jeg glemmer alltid å sjekke det. Det skjer. Dobbeltsjekk også dokumentinnstillingene før du skriver ut. Høyre. Jeg skal sørge for at oppsettet er riktig. På den måten vil du ikke kaste bort papir eller blekk.
Nøyaktig. Takk for rådet. Jeg føler meg mer forberedt nå. Leksjon 18. Tips om en sunn livsstil. Hei, Anna. Jeg har faktisk slitt litt med å opprettholde en sunn livsstil. Jeg forstår. Det kan være utfordrende. Noen spesifikke områder du synes er vanskelig. Ja, det har vært vanskelig for meg å holde et balansert kosthold. Det er vanlig. Har du prøvd å lage mat til uken? Jeg har ikke. Hvordan fungerer det? Du tilbereder måltider på forhånd, slik at du har sunne alternativer klare. Det høres nyttig ut. Har du noen favorittoppskrifter for matlaging? Ja. Jeg elsker å lage quinoa-salater og stekte grønnsaker. De høres deilige ut. Det burde jeg definitivt prøve. Leksjon 19. Utforske naturen. Hei, Anna. Ja. Det er en som heter Golden Valley Nasjonalpark. Å, jeg har hørt om det stedet. Hva er det kjent for? Det er kjent for sitt fantastiske landskap og turstier. Det høres fantastisk ut. Er det noen spesifikke løyper du anbefaler? Ja, Elvestien er vakker og ikke så vanskelig. Perfekt. Jeg elsker stier med flott utsikt. Noe dyreliv der? Definitivt. Du kan se hjort og forskjellige fugler. Det er spennende. Jeg liker å se på fugler når jeg går tur. Jeg også. Det er en fin måte å få kontakt med naturen på. Leksjon 20. Organisering av ideer. Hei, Anna. For å oppnå det, tror jeg vi bør vurdere å organisere ideene våre i kategorier. Det er en flott tilnærming. Hvordan foreslår du at vi starter? Vi kunne liste opp alle hovedpunktene først, og deretter gruppere lignende sammen. Ja. På den måten kan vi se hvilke ideer som henger godt sammen. Nøyaktig. Det er med på å skape en tydelig struktur for prosjektet vårt. Det gjør det også lettere å identifisere hull i informasjonen vår. Høyre. Er det noen verktøy du liker for å organisere ideer? Jeg bruker ofte tankekart. De legger visuelt ut konsepter og sammenhenger. Tankekart er effektive. Jeg foretrekker å bruke sjekklister for klarhet. Sjekklister er også nyttige. De holder oss på sporet. La oss kombinere metodene våre for en mer omfattende plan. Leksjon 21. Matematikkens kraft. Morgen, Anna. Matte er et kraftig verktøy i hverdagen. Det er det virkelig. Hvordan bruker du matematikk i dine daglige aktiviteter? Jeg bruker det ofte til å budsjettere utgiftene mine. Det hjelper meg å spare penger. Det er smart. Jeg bruker matematikk til matlaging, spesielt når jeg justerer oppskrifter. Nøyaktig. Å kunne mål er avgjørende på kjøkkenet. Og matematikk er viktig når du planlegger turer, som å beregne avstander. Høyre. Det hjelper oss med å beregne reisetider og drivstoffkostnader. Har du noen gang tenkt på hvordan matematikk gjelder for hobbyene våre?
Ja. For eksempel i fotografering er forståelse av vinkler og proporsjoner nøkkelen. Absolutt. Matematikk bør verdsettes mer i vårt daglige liv. Jeg er enig. Det gjør oppgavene enklere og mer effektive. Leksjon 22, kvalitetsmaterialer. Hei, Anna. Jeg ser etter et sted hvor jeg kan finne materialer av høy kvalitet til prosjektene mine. Det høres interessant ut. Hva slags materialer er du ute etter? Jeg trenger kunstutstyr, som maling og lerret. Kjenner du til noen gode butikker? Ja. Det er en flott kunstbutikk i sentrum som har alt du trenger. Perfekt. Tilbyr de rabatter for studenter? Det gjør de. Bare vis studentbeviset i registeret. Det er kjempebra. Jeg skal definitivt sjekke det ut. Hva med deg? Hvilke materialer trenger du? Jeg ser etter litt stoff til å sy. Jeg vil lage en ny kjole. Det høres gøy ut. Har du et bestemt stoff i tankene? Jeg tenker på et blomstermønster. Den er perfekt i våren. Flott valg. Blomstermønstre er alltid muntre. Absolutt. Kanskje vi kan shoppe sammen denne helgen? Det vil jeg gjerne. Det blir en produktiv dag. Leksjon 23, helgeplaner. Hei, Anna. Har du noen planer for helgen? Ikke ennå. Jeg er åpen for forslag. Hva har du i tankene? Hva med å gå på tur? Været skal være fint. Det høres flott ut. Har du en bestemt løype i tankene? Ja, det er en vakker sti ved innsjøen som jeg elsker. Jeg har hørt om det stedet. Er det lett å gå på tur? Den er moderat, så den er perfekt for en morsom utfordring. Jeg er spent. Skal vi pakke en pikniklunsj? Absolutt. En piknik ville være perfekt etter turen. Hva bør vi ta med? Jeg kan lage noen smørbrød. Jeg tar med snacks og drikke. Det blir en herlig dag ute. Leksjon 24, kongressens løfter. Hei, Anna. Har du noen gang tenkt på hvor viktige løfter er i ledelse? Definitivt, John. De skaper en følelse av engasjement. Hva tror du motiverer ledere til å lage dem? Jeg tror det handler om ansvarlighet. Ledere ønsker å vise at de mener alvor med løftene sine. Nøyaktig. Når ledere ber andre om å slutte seg til deres løfte, bygger det enhet. Høyre. Det handler om å skape en felles visjon. Hva mener du bør inkluderes i slike løfter? Nøkkelprinsipper, som integritet og åpenhet, er avgjørende. De satte tonen for engasjementet. Avtalt. Hvordan tror du disse løftene påvirker kongressmedlemmene? De skaper tillit og oppmuntrer til samarbeid. Medlemmene føler seg mer motiverte til å jobbe sammen. Ja, og når de ser handling tatt på disse løftene, forsterker det deres tro på ledelse.
Det er sant. Tror du offentlig støtte er avgjørende for disse løftene? Absolutt. Når publikum støtter et løfte, legger det til press for å oppfylle det. Det er som en sosial kontrakt. Folk forventer at ledere holder seg selv ansvarlige. Nøyaktig. Og hvis de ikke følger opp, kan det føre til skuffelse og mistillit. Leksjon 25. Kraften til navn. Hei Anna, jeg tenkte på politiske kampanjer og hvor viktige navn kan være. En fordel som guvernør Bush hadde var hans kjente navn. Hei John, det er et godt poeng. Et kjent navn kan definitivt gi en fordel ved valg. Det bygger umiddelbar gjenkjennelse. Nøyaktig. Faktisk, når han gjorde det bra i noen tidlige meningsmålinger, var det delvis fordi folk allerede hadde en tilknytning til etternavnet hans. Det er sant. Det er interessant hvordan et navn kan fremkalle visse følelser eller minner, spesielt i politikk. Tror du det påvirker velgernes avgjørelser? Absolutt. Velgerne føler seg ofte mer komfortable med kandidater de kjenner igjen. Det kan skape en følelse av tillit selv før de kjenner personens retningslinjer. Det gir mening. Kjennskap kan være en kraftig faktor i beslutningstaking. Det er likt i markedsføring, der merkenavn kan påvirke forbrukernes valg. Ja. Merker som har eksistert lenge dominerer ofte markedet, rett og slett fordi folk stoler på dem. Høyre. Det handler om å bygge et rykte over tid. Men tror du nye kandidater eller merkevarer kan overvinne denne utfordringen? Det kan de, spesielt ved å skape sterke fortellinger og knytte kontakt med mennesker på et personlig nivå. Engasjerende historiefortelling kan hjelpe dem til å skille seg ut. Det er en flott strategi. Autentisitet kan gi god gjenklang hos velgere og forbrukere. Folk ønsker å føle en tilknytning. Nøyaktig. Sosiale medier har også endret spillet. Det lar nye kandidater nå ut direkte til velgerne og bygge relasjoner. Definitivt. Det gir dem en plattform for å dele sine historier og verdier uten tradisjonelle mediefiltre. Og det kan være utrolig kraftig. Det er fascinerende hvordan dynamikk i politikk og markedsføring ofte speiler hverandre. Leksjon 26. Tidsstyring. God morgen, Anna. Jeg tenkte på hvor lang tid det tar å fullføre oppgaver. Hvor lang tid tar det å fullføre et typisk prosjekt? Hei John, det tar meg vanligvis 30–45 minutter, avhengig av hvor komplekst prosjektet er. Hva med deg? For meg varierer det mye. Enkle oppgaver kan ta mindre enn 30 minutter, men mer involverte prosjekter kan ta et par timer. Det er interessant. Jeg opplever at det å dele opp prosjekter i mindre oppgaver hjelper meg å administrere tiden min bedre. Jeg er enig. Når jeg har et større prosjekt, prøver jeg å sette spesifikke milepæler for å holde meg på sporet. Det er en smart tilnærming. Å sette tidsfrister for hver del kan gjøre at hele prosjektet føles mindre overveldende. Nøyaktig. Det gir deg også en følelse av prestasjon når du fullfører hver milepæl. Det holder motivasjonen høy.